Jeg heter Nils Kristian Frafjord, og dette er Frafjord. Jeg bruker Reddex, kun Reddex, og kjønnsepert kjøttfe nå. Har vel økt på med mer kalving første halvår. Både kalving i januar, februar, men også mer kalving i juli, juni. Jeg bruker Reddex på de beste dyra, og tar litt valg utenom å gjøre med sagt at de dyra vil jeg ha etterkommer av. De som har best gener, og de som har best, best mødre. Jeg synes det er helt oppe.